Ok, party people. I dag planen, nemlig fluefiske. Jeg har tatt på meg vadebukse, vadesko. Puttet fiskestanga i baki, det viktig. Håv, vadejakke, den grei. Planen vade, fluefiske. Klokka hva klokka? Klokka snart 1. Vannet på det høyeste klokka 3-ish. Så da kan vi gå ut nå og fiske mens vannet på vei opp. Da får vi kanskje litt strømmer og litt slikt. Ja, rett og slett fluefiske etter sjøørreten. Vi skal teste en plass nå først. Og så forhåpentligvis kanskje vi rekker å teste enda en plass til. Kommer an på hvor god den første plassen men det finner vi ut av. Så i dag blir det litt sånn jeg tenker chestcam i dag, så kanskje det blir litt andre vinkler enn hva vi vant til å bruke, men det absolutt lett for meg å bruke chestcam, i hvert fall der jeg skal stå nå den første plassen, for der det ganske langt ut, og da kan jeg ikke ha kamera stående på et stativ i vannet. Så jeg tenker vi bare gønner på, hiver oss rett over på fiskeplassen. Så satser vi på en supergod dag. Nå det jo et par dager siden sist jeg la ut noe, og det fordi jeg har nemlig testet litt campere, eller camper, på den bilen her. Og da har det liksom vært litt fokus på det, men nå den av igjen. Så nå det fullt fokus på fiske og filming, og så kommer vi tilbake igjen senere. Mulig jeg skal ha en tur til Uka, kjøre et litt stykke for å faktisk se på en camper. Det får vi se litt på hvordan det kommer til å bli. Men samme det, nok om det. Nå det fishing på gang her. Let's go og ta de der deilige sjøørretene med fluestanga vår. Det var veldig tilfeldig. Når jeg stod og pakket ut fiskestanga nå, så kom faktisk fetteren min kjøre nå. Han skulle ut på akkurat samme plass som meg i dag og fiske, så da står vi her begge to på 2 forskjellige plasser. Det koselig. Fy flate. Der var Eirik. Eirik står på tuppen der borte. Allerede etter første kast. Da det god sjans her. Eirik mente på at den han hadde på nå var rett over kiloen. Litt motvind her i dag. Se når det action her på vår del. Hæ? Ja. Ja, prøve å kaste inn der. Fisker fra hver kant her med 2 forskjellige fluer. Hei. Ja, beit det på i spinnstoppet, i stoppet her. Ja, men jeg tror ikke det var samme sizen da. Jeg så den så vidt. Prøv igjen. Ja, den var liten, kjempeliten. Den beit helt innover land og har hengt seg fast i tangen her også. Det jo veldig greit. Den her. Hæ? Ja, det veldig fint.
Den her ryker nå kanskje, for den sitter jo i tangen her. Det er for så vidt greit. Prøv da, kompis. Prøv å gå ut her da, uten å... Ja, vet du. Allah. Se på den lille tassen det, ja. Og samme fisk da, som beit 2 ganger, tror jeg. For det tror jeg er den sizen første gangen nå. Hei, lille kompis. Liten søtt. Jeg fikk på deg da. Sånn. Se her. Liten tass. Den er i gang. Kos deg. Jeg vet du har fått. Flua funker. Ja, de er på. Hva er det til her? Ja, ser den følger. Ser vi klart den her da. Den så ikke sånn kjempestor ut den her heller, men de er der. Følger dette helt inn til land. Jeg vil ta litt før, at jeg kan få et ordentlig tilslag. Det er hver gang. Følger det nesten helt inn. Jeg klarer ikke å bite helt ordentlig. Jeg håper at det er flere enn bare den ene som biter på den. Der. Å, fy faen. Ai. Der var den på, folkens. Litt bedre size. Ok, de er bitehviler på den rosa i hvert fall også. Så da fortsetter vi bare med den. Men de er veldig slappe til å bite. Ordentlig pusebiting. Og tilslaget klarer liksom ikke helt å få til. Men da er de i området. Fy faen. Igjen. Hva er det som skjer? Kroken er jo ikke fucka heller. Den hadde nå var litt mindre da. Men i stad var det litt size på den. Men da er det lenge her inne. Bare tørre å bite ordentlig. Og enda baby. Flua er lagt ut kun for deg. Da er det bare å bite. Når som helst. Der er den, vet du. Se der. Den bare har den i munnen. Fy faen, jeg vet ikke om dere så den. Dæven steike. Den følger etter, ass. Hele veien inn, hver gang. Skal vi se, nå får Eirik vinden riktig. Så nå har jeg trodd på at han kommer til å få den ørreten som han først fikk. For den er på ballen, den ørreten, ass. Der! Men det er ikke den du fikk i så fall. Den er litt større i hvert fall. Og napp. Ja, deilig. Den virker stor, men den er ikke det.
Det er gøy. Å øve seg litt. Det er bare øving. Helt klar ennå, nei. Nå fyrt i den da. Skal han ha. For den. Den er nesten ikke noe særlig større enn den vi fikk i stad, men nå har han fyrt i den. Slipper ut en kompis. Snakkes. Ja, morsomt. Skitt fiske! Sa du? Ja, det var mange som var interessert, men det var ikke noe å skryte av. Men det var følgefisk ofte. Og de var bitevillige, men de var litt pinglet i bete. Offroad. Tungt det var. Klatre rundt som en gærning. Med fullt vadeutstyr. Men det kan ikke bare lett. Ikke som man får fisk. Man jobber litt. Finne plassene. Som kanskje er litt vanskelig å komme til av og til. Kan man ofte ha et bra fiske. Det satser vi på nå. Ok, vi har flyttet oss til en ny plass. Nå fikk vi 2 sjøørreter på forrige plass, og de var superinteressert i dag. Men allikevel så var det kun de 2 jeg fikk, og da gidder jeg ikke å stå der noe særlig mer. Klart man kunne sikkert fått 4-5 til av den små dimensjonen. Men da tenkte jeg heller at siden vi fremdeles er i den tidsperioden der vannet stiger, så flytter jeg meg til en ny plass. Så står jeg inne i et lite sund her. Vinden er litt sånn halvrien for min del, som ikke er proff fluefisker. Men jeg tror vi skal klare å få til et par kast uansett. Skal vi vade ut på denne øya der ute, og så lar jeg dere stå igjen her. Og så får vi hoppe over på chestkamera når det skjer litt action. Så får dere bare bli stående her, dere som ikke har lyst til å ut på øya. Let's go. Ok. Gailies and Lentilman. Vi er på vei ut i søla. Sats på at mikrofonen holder så langt. For nå er dere mikket opp, dere som står på land der borte. Men mikrofonen, den henger på meg. Hvis ikke så har jeg bare sett opp noe fet musikk. Kanskje en voiceover. Ok. Det er faktisk lavere vann her nå enn det var sist. Og vinden blåser veldig godt den veien der. Så for min del, som ikke er sånn superproff, så blir det vrient å kaste den veien, så jeg prøver å kaste den veien. Men jeg kommer til å prøve å kaste den veien uansett. Jeg tenker vi står rimelig greit her. Hvordan vi skal klare å kaste her nå, i forhold til vinden. Egentlig.
Egentlig så er det bare Egentlig er det letteste for meg å kaste rett frem her. Det blir jo litt kjedelig i lengden da. Vi prøver. Vi må på vente til den vinden, til det kommer et par sekunder og den vinden er litt hyggeligere med meg. Så må vi bare bruke den sjansen og kaste der vi vil kaste. Men det er jo litt sånn i sånne forhold som det her, og det er faktisk litt vrient og du må jobbe litt, der det faktisk kan skje ting også. Det liker jeg. Da er det mye vind. Strøm fra tidevannet. Som gjør at det absolutt kan være fisk som føler seg litt tøffere i dag. Spør i trærne bak her. Jeg har veldig lyst til å kaste den veien der. Nei, siste kastet, det blir for tungvint. In the jungle, the mighty jungle, the lion walks in night. Da, folkens, ble det de 2 sjøørretene her. Jeg hadde håpet at vi skulle få noe her også, men så ble det dessverre ikke. Sånn det var til. Kan ikke klage på 2 sjøørreter da. Det er jeg fornøyd med det. Har de jo fått en til her, på en annen plass. Men det får bli en annen dag. Nå er det sånn at våren er her, fisking. Men det blir jo også mye mer tur fremover, sånn i forhold til bil. Nå er jeg på utkikk etter en camper, og når jeg får tak i det, så blir dere med hele veien på både det å handle camper, eller få tak i camper, til å hente camper. Til å eventuelt, det er litt usikker på hva slags camp jeg skal ha. Nå ser jeg på en sånn der jeg må bygge litt selv innvendig baki. Da får jeg det sånn som jeg vil ha det. Og så blir det greit, tenker jeg. Men til neste gang, ikke glem å følge den kanalen her. Jeg digger at dere kommenterer. Jeg prøver å kommentere på alt, og svare på alt. Og så kan dere følge med på alle andre plattformer. Som sagt, Snapchat legger jeg ut så mye jeg kan på hele tiden. Så hvis dere har lyst på mer enn bare fiske eller tur, så kan dere følge med der også. Så tusen takk for at dere ser på. Det setter jeg stor pris på. Dette her er jo noe jeg har lyst til å drive med for fullt, så følg meg gjerne og del gjerne videre. Så snakkes vi neste gang.